Nå har vi. Nå har vi oppe I blåskjellene. Og så heller vi på en halv flaske hvitvin. Og lar det dampe. Og så legger vi på litt persille på toppen. Så på med lokket og full guffe til skjellene har åpnet seg. Hva har vi hatt oppe, Finn? Chili, chili ja. Hvitløk, Kvitløk. Stangselleri, sjalottlauk, persille, fresa, og så hadde vi oppi blåskjell, og så hadde vi oppi en halv flaske vin, cirka, og litt mer persille. Og så kokte vi gryta med litt fløte etterpå, og den har vi brukt som sky, sier vi det, Signe? Sky over, og så kan noen, hvis de, noen vil ha, kan de få brødbiter og dyppe opp I etterpå. Hva vidunderlig. Og så kommer det en liten petit chablis. Skål. Kjør på. En morsom og pedagogisk utfordring å samle alle disse aktørene som sitter på dette møtet. Nå synes mange der at det morsomt, men... Det kan fort bli noe annet, det du antyder? Her det en vanlig gorgonzola, hverken dolce eller picante, men midt imellom. Og så det... hva heter disse nøttene? Det heter valnøtter. Ristet I usaltet smør med litt honning. Det blåval? Det ikke blåval. Og så det fiken, som kjørt også I litt grann usaltet smør. Og så det fått litt grann honning. Der det, og så har de ferskeste av de ferske. Fikenpuré, må vi nesten kalle det. Ja, vi kaller det det. Alle de andre har fått brød. Jeg har ikke brød. Og så drikker vi en utrolig god dessertvin. En Reggiotto. Og den heter Casotto del Merlo. Vin. Skål. Hva kaller du den? Giuseppe Campagnola. Giuseppe Verdi. Signe har kokt sukkerlake. En til to. Vann. Og en del sukker. En del sukker. Og så hadde vi en del sitronmelisse oppi, da vi kokte. Og så silte vi den, og så hadde jeg oppi en hel sitron, saften av en hel sitron. Ja, og så har vi kuttet alle disse fruktene. Pappa skal siles og tilsettes. Nei. Og vi drikker en Moscato d'Asti, Saracco. Vin.